Vi er her på Stortinget, Apes helsefraksjon. De har invitert til et kvinneseminar. Hva er det som Stoffskifteforbundet gjør her? Her skal vi tale medlemmene sin sak og informere og fortelle om status til Stoffskifteforbundet. Og vi håper samtidig at vi har knytt kontakter som vi kan bidra til å komme oss videre på bedre rammer. Er det du skal holde foredrag? Hva skal du holde foredrag om? En viktig sak i dag er å lansere stoffskifteløftet til Arbeiderpartiet, Norges største parti. Her har vi flere punkter som vi ønsker å følge opp. Både faglige retningslinjer til primærhelsetjenesten, økt variasjon på blå resept og mye mer. Så dette blir spennende. Er dette en del av strategien til Stoffskifteforbundet fremover? Det er jo forankret også at vi må jobbe på politisk nivå. Hva tror du, det har man noe gjennomslagskraft her, hvor det er mange forskjellige helsefolk til stede, spesielt politikere? Arbeiderpartiet vil alltid ha gjennomslagskraft, så det er viktig møte for oss, garantert. På sånne konferanser er det riktig å være de stoffskiftesykes stemme og dele erfaringsbasert kunnskap. Og sette søkelyset på de utfordringene som stoffskiftesyke har. For å få forståelse og for å få at vi kan komme videre og få sette i gang noen av de tiltakene som vi har i stoffskiftesyke.